gut. Ja, endlich mal entdeck ich den Jens mit von Hook. Er legt vielen Wald ins Nut. Ja, er trägt viel, er fabert viel den Wald ins Nut. Min ønske liste vokser litt hver dag. Det så mange ønsker man kan ha. Men det å gi en gave til en venn, det kjennes faktisk nesten like bra. For mine egne ønsker jo viktige for meg. Men viktig å bli en trofast venn. Som ikke skjønner venner med en gave og et smil. Og derfor kommer vennlighet igjen. Min ønske liste vokser ut. Hvorfor kjøper julen på sangen, da? Nei, det ikke meg som julenissen, vet du. Det han. Det han som julenissen. Men jeg jo ikke samme klær som han. Thank you.
Det var en stor overraskelse, han var herlig, ja. Så vi lager han ikke bedre hjemme, så den kan jeg gerne befale til hvem som helst. Så det var en rigtig god julegrød. Har du smagt den selv? Ja, men da har du noe å glede deg til. En oppløftende nyhet fra tre Kvandland og Sønderade. Vår rullestolheis er et helt nytt hjelpemiddel for rullestolbrukere som skal transporteres to eller tre etasjer, enten der i sin egen bolig eller i et offentlig miljø. Tre Kvandland og Sønderade. 4344 Kvandland. Telefon 04 42 33 22.